Hey, sweet pea. How was your evening? I'm good, thank you. Come over here. Give me a kiss. Just here. Here. And here. Not so quick. One more. Right here. That's better. I missed you. What have I been up to? I tidied up a little and I made dinner. There's leftovers in the fridge. If you'd like, I can heat it up for you. Just let me know. I made lasagna. It's very nice. Yes. Yeah, I don't know, fancied it. Fancied some comfort food. And I had a nice hot bath. And I found this Norwegian book from my childhood, like a book of fairy tales. So I've just been looking through them, and there's a few funny ones here. Would you like me to read you one? No, I'd love to. Okay. Here, why don't you get under the blankets with me? And cuddle up with me. That's nice. Okay, are you ready? All right, this is called Pannekaka, which is pancake, the pancake, or the tale of the pancake, or the chronicle of the pancake. I don't know if you know the story. It's basically about a woman and her seven hungry children. Well, actually, it's about a pancake that the woman is making for her seven hungry children. I'm assuming she's planning to make more than one pancake, because one pancake isn't going to go far with seven hungry children. And also, you know what? It just occurred to me, when you're making pancakes, there's no way, I mean, unless you have a lot of stove top space and a lot of pans, there's no way you can make enough pancakes to feed seven hungry children. You know, that's just, by the time you put the first one on the plate, it'll be gone, and then, you know. Anyway, that's probably besides the that's nothing to do with the story. Yeah, anyway, so the pancake hears that it's gonna get eaten, so it gets very scared. And it jumps out of the pan and rolls onto the floor and rolls out the door with all of them chasing after it. And then it bumps into a man and a goose and a duck and a few other animals, I think. And they all want to eat the pancake, but the pancake's like, no, ain't having none of it. That's I've managed to evade everyone so far, so I'll evade you too. And eventually it bumps into a pig. And it says the same thing to the pig. It's like, nope, I'm gone. But the pig says, hey, wait up. Because pigs can talk, all these animals can talk. And the pig says, or suggests that perhaps the pig and the pancake should team up, because the forest ahead is, what you call it? Not enchanted, but haunted. That's it. So the pig manages to convince the pancake to go along with them for company until they get to a river, and the pig is, you know, floating across, but the pancake has no way of getting across. So the pig says, hey, wouldn't you come and jump on my snout? So the pancake does that, and then that's it. No more pancake.
because the pig ate the pancake. I don't really know what the moral of that story is. Don't sit on a pig's face. I'm not sure. I mean, I think most people know not to sit on a pig's face, sir. Yeah, but anyway, okay. Are you comfy? Mm-hmm. Yeah? Good. All right, here we go. Pannekaka. Det var en gang en kone som hadde 7 sultne barn, og dem stekte hun pannekake til. Råmelkskake var det, og den lå I panna og este så tykk og god, at det var en lyst å se på den. Og barna sto omkring, og gamlefar satt og så på. «La meg få litt pannekake, mor mi, jeg så sulten», sa den ene barnet. «Å, kjære deg», sa den andre. «Å, kjære vene deg», sa den tredje. This is all the kids, like telling her how wonderful the mother is. «Å, kjære vene snille deg», sa den fjerde. «Å, kjære vakre vene snille deg», sa den femte. «Å, kjære vakre vene gode snille deg», sa den sjette. «Å, kjære vakre vene gode snille søte deg», sa den syvende. Og så ba de om pannekake alle sammen. Den ene vakrere enn den andre. For de var så sultne og så snille. «Ja, barne mine, vent nå bare til den vender seg», sa hun. «Til jeg får vent den», skulle hun sagt. «Så skal dere få pannekake alle sammen. Deilig råmelkskake. Se bare hvor tykk og fornøyd den ligger der.» Da pannekake hørte dette, ble den redd. Og rett som det var, så vendte den seg av seg selv og ville ut av panna. Men den falt ned I den på den andre siden igjen, og da den hadde stekt seg litt på den også, så den ble fastere I fisken, spratt den ut på gulvet, og trillet av sted som et hjul ut gjennom døren og bort etter veien. «Hei da!» kjerringa etter med pannekake I den ene handa og sleive I den andre, det forteste hun kunne, og barna etter henne igjen. Og gamle far hinkende etter til sist. «Hei, vent du! Grip den! Ta den! Hei da!» skrek de I munnen på hverandre, og skulle ta den på spranget og fange den igjen. Men pannekake trillet og trillet, og greit som det var, var den så langt unna at de ikke kunne se den, for pannekaken var flinkere til beins enn alle sammen. Da den hadde trillet en stund, så møtte den en mann. «God dag, pannekake», sa mannen. «Gud signe, mann Brann», sa pannekake. «Kjære min pannekake, tryll ikke så fort, men vent litt og la meg få spise deg», sa mannen. «Når jeg har gått fra konekrone, gammelfaren og 7 skrikeunger, så kan jeg vel gå fra deg, mann Brann», sa pannekake, og trillet til den møtte en høne. «God dag, pannekake», sa høne. «God dag, hønepøne», sa pannekake. That's a hen, just in case, yeah. In case my impression wasn't good enough. «Kjære...» «Kjære min pannekake, trill ikke så fort. Men vent litt og la meg få spise deg», sa høne. «Når jeg har gått fra konekrone og gammelfaren, 7 skrikerunger, og mann Brann, så kan jeg vel gå fra deg, hønepøne», sa pannekake, og trillet som et hjul bortover veien. Så møtte den en hane. «God dag, pannekake», sa hanen. That's a rooster. «God dag, hanepane», sa pannekaka. «Å, kjære min pannekake, trill ikke så fort, men vent litt og la meg få spise deg», sa hanen.
Når jeg har gått fra konekrone, gammel faren og syv skrikerunger, fra mann brann og fra hønepøne, så kan jeg vel gå fra deg, hanepane, sa pannekaka, og begynte å trille den forteste den orket. Da den hadde trillet en lang stund, så møtte den en ann. God dag, pannekake. Sa Anna. God dag, Anne Vane. Kjære min pannekake, trill ikke så fort, men vent litt. Og la meg få spise deg, sa Anna. Når jeg har gått fra konekrone, gammelfaren og syv skrikerunger, fra mann brann, hønepøne og fra hanepanna, så kan jeg vel gå fra deg, andevannet, sa pannekaka, og til å trille den forteste den orket. Da den hadde trillet en lang, lang stund, møtte den en gås. God dag, pannekake, sa gåsa. That's supposed to be a goose. I think they make that kind of noise, I don't know. God dag, gåsevase, sa pannekaka. Kjære min pannekake, trill ikke så fort, men vent litt og la meg få spise deg, sa gåsa. Når jeg har gått fra konekrone, gammelfaren og syv skrikerunger, fra mann brann, hønepøne, hanepane og fra andevannet, så kan jeg vel gå fra deg, gåsevase, sa pannekaka, og trillet av sted igjen. Da den så hadde trillet en lang, lang stund igjen, så møtte den en gåse. God dag, pannekake, sa gåsen. God dag, gassevasse, sa pannekake. Gåsen, I think that's a male. A male goose. Kjære min pannekake, trill ikke så fort. Men vent litt og få meg... Men vent litt og la meg få spise deg, sa gassen. Når jeg har gått fra konekrone, gammelfaren og syv skrikerunger, fra mann brann, hønepøne, hanepane, andevannet, og fra gåsevåse, så kan jeg vel gå fra deg, gassevasse, sa pannekaka, og tok på å trille og trille den forteste den orket. Da den hadde trillet en lang, lang stund, så møtte den en gris. God dag, pannekaka, sa grisen. God dag, hjelte grisesylte, sa pannekaka, og begynte å trille den forteste den orket. Nei, vent litt, sa grisen. Du trenger ikke å bråflyve så. Vi to kan da gå i lag og slå følge over skogen, for det skal ikke være riktig trygt her, sa den. Det syntes pannekake det kunne være noe i, og så gjorde de så. Men da de hadde gått en stund, kom de til en bekk. Grisen fløt på flesket. Det var ingen sak for ham, men pannekake kunne ikke komme over. «Sett deg på trynet mitt», sa grisen. «Og så skal jeg frakte deg over», sa han. Pannekake gjorde så. «Nøff, nøff!» sa grisen og tok pannekake i en jafs. Og da pannekake ikke kom lenger, ikke reglet lenger heller. Oh, poor pancake. Kind of feel sorry for it. I bet it tasted delicious, though. did you like that? Mm-hmm. Mm-hmm, I can read more. Maybe tomorrow, though. Looking forward to falling asleep with you. should we have pancakes in the morning? Yeah? Okay. Let's make sure all the doors are locked, though, because we don't want this one escaping. How about we drift off and dream of pancakes? Okay. Sweet dreams.